Mitt navn Freya Astrup. Jeg redaktør i samfunnsfag hos Cappelen Damm. Hjertelig velkommen til dette webinaret, hvor du vil bli bedre kjent med læreverket samfunnsfag fra Cappelen Damm. Læreverket skrevet for 1. til 4. trinn. Bøkene laget i fagfornyelsen LK20. Når vi leser læreplanen i samfunnsfag, oppfattes faget som stort og visjonært. Ved å velge samfunnsfag 1-4 fra Cappelen Damm som lærebøker i din undervisning, du sikret undervisningsopplegg som inkluderer alle de tverrfaglige temaene, som setter søkelys på de ulike kjerneelementene, og som dekker alle kompetansemålene for faget. Oppgavene som foreslått i elevbøkene utarbeidet for at elevene skal bruke alle de grunnleggende ferdighetene, både i kombinasjon og hver for seg. Læreplanen i samfunnsfag lister opp en lang rekke kompetansemål etter 2. og 4. årstrinn. Kompetansemålene understreker bredden i faget. Når elever i norsk skole har fullført 4. klasse, skal de i samfunnsfag ha tilegnet seg kunnskap om vennskap og relasjoner, om mangfold, identitet og fellesskap, om demokrati og geografi, om grenser, vold og overgrep, om natur og kulturlandskap, om kulturminner og historie, om bærekraft og miljø, og om personvern og nettvett. En av forlagets viktigste oppgaver i arbeidet med samfunnsfag 1-4 har vært å sortere, strukturere og prioritere fagstoffet. Målet vårt selvsagt at vi letter arbeidsbyrden for den enkelte lærer, og at vi med på å sikre en trygg, dekkende opplæring med rot og forankring i læreplanen. De ulike emnene i samfunnsfag presentert for elevene på gode, varierte og hensiktsmessige måter. I lærebøkene samfunnsfag 1-4 har vi forsøkt å ha en leken tilnærming. Målet selvsagt å vekke elevenes engasjement og motivere til undring, utforsking og læring både i og utenfor klasserommet. På 1. og 2. årstrinn fagstoffet til elevene samlet i en felles engangsbok. På 3. og 4. trinn engangsboka erstattet av en flergangsbok. Samfunnsfag 3 og samfunnsfag 4 også tilgjengelig som brettbøker. En brettbok læreboka i digitalt format med innlest tekst. Brettboka gir deg mulighet til å søke, markere tekst, skrive notater og tegne. Brettboka kan brukes direkte på web eller lastes ned og brukes offline. Alle bøker til elevene utgitt på begge målformer. Læreren har en egen bok på hvert trinn. Lærerveiledningen fører elevboka side for side. Bruker du som lærer lærerveiledningen som supplement til din undervisning, vil du få en lang rekke forslag til aktiviteter du kan gjøre med elevene dine både før, underveis og etter at du bruker selve grunnboken. Lærerveiledningen gir deg dessuten en grundig introduksjon til arbeidet, slik at du raskt kan forberede deg til alle de ulike emnene som behandles i elevbøkene. Til lærebøkene samfunnsfag 1-4 finner du også en digital lærerressurs. I lærerressursen finner du forslag til årsplan, tavlebøker med innlest lyd og arbeidsark som du kan skrive ut til elevene dine. Elevressursen Skolen fra Cappelen Damm kan også benyttes parallelt med og i tillegg til lærebøkene. La oss først ta en titt på samfunnsfag 1+2. Elevboka samfunnsfag 1+2 har nivåtilpassede fagtekster med engasjerende fortellergrep. Tekstene i boka egner seg for høytlesning, men også for individuell lesing eller lesing i par og mindre grupper, dersom dine elever allerede har knekket lesekoden. Oppgavene i elevboka vektlegger lek og kreativitet, men også refleksjon og kritisk tenkning. Samfunnsfag 1+2 delt i to for en tenkt progresjon, men det ingenting i veien for at du som lærer endrer på rekkefølgen på de ulike emnene dersom det passer din undervisning bedre. Figuren BOM har en sentral gjennomgående rolle i samfunnsfag fra Cappelen Damm generelt og i samfunnsfag 1+2 spesielt. BOM lar seg ikke så enkelt sette i bås, men seg selv fullt ut. Litt naiv og spørrende, usikker og åpen, utforsker BOM verden og innhold i boka, alene og sammen med dem han møter. I samfunnsfag 1+2 har BOM rollen som en som undrer seg, samhandler med andre og eksperimenterer. Han har også en viktig rolle som den som ikke forstår eller får til det han vil, og som trenger hjelp fra elevene. Hvert kapittel i samfunnsfag 1-4 starter med et dobbeltsidig illustrert oppslag som skiller seg fra de øvrige sidene i boka.
åpningsoppslaget introduserer tema for kapitlet. På venstre siden står kapitteltittel og læringsmål. Målene formulert på en måte som elevene kan forstå. Her ser vi et utdrag fra lærerveiledningen til samfunnsfag 1+2. Også her viser utdraget kapittelstart fra kapittel 4 hentet fra samfunnsfag 1+2. Dette emnet tiltenkt første trinn. Lærerveiledningen har en streng skjematisk struktur for at du som lærer enkelt kan finne frem til rett oppslag. Sidetallet i lærerveiledningen det samme som i elevenes bok. Det vil si at hvis dere skal arbeide med side 44 og 45 i grunnboka, det de samme sidene i lærerveiledningen at du finner introduksjon til arbeidet, konkrete forslag til hvordan sidene skal brukes i undervisning og forslag til etterarbeid. Kapittelstarterne i lærerveiledningen forankrer tema i læreplanen og trekker frem hvilke kompetansemål fra samfunnsfaget og andre fag det kan arbeides med i det kommende kapitlet. Intensjonen med lærerveiledningen at den skal være den eneste boken læreren trenger. Her skal du finne bakgrunnsinformasjon om alle emner, støtte til din undervisning og tips til hvordan du kan undervise i ulike temaer tilpasset alle elever. Du vil også finne forklaringer og presiseringer, fasit til oppgaver og forslag til lekpregede læringsaktiviteter. Du vil dessuten få forslag til aktuell litteratur, både for deg selv og for elevene, samt tips til nettsteder du kan bruke selv eller sammen med klassen din. Lærerveiledningen har de samme mellomtitlene på alle sider. Under titlen «Introduksjon til arbeidet» vil du finne informasjon som hensiktsmessig for deg å vite før dere begynner med arbeidet. Noe av informasjonen du finner under denne titlen vil egne seg for muntlig overføring fra deg til elevene. På mange sider vil du også finne forslag til introduksjonsaktiviteter. Under titlen «Hva og hvorfor» kan du lese hva siden viser og inneholder, og hva som hensikten med siden eller oppslaget. Avsnittet kobler siden i læreboka med læreplanen. Under denne mellomtitlen kan du finne forklaringer på illustrasjoner og foto, og detaljer i disse som du bør være oppmerksom på. Under mellomtitlen «Hvordan» finner du metodiske forslag til hvordan oppslaget eller siden konkret kan brukes i undervisning i eller utenfor klasserommet. Avsnittet gir også forslag til hvordan og hvilke oppgaver som egner seg for ulike organiseringer. På en del sider vil du finne forslag til videre arbeid med temaet. Du vil også se eventuelle arbeidsark som du kan bruke i eller etter arbeid med boksiden. Arbeidsarkene tilgjengelige i den digitale lærerressursen. Nederst til høyre på oppslaget som vist her, ser du miniatyrer av de to arbeidsarkene det kan passe å arbeide med etter at dere har arbeidet med side 58 og side 59 i samfunnsfag 1+2. Forslagene til etterarbeid og arbeidsark ofte lekpregede læringsaktiviteter som fordrer samarbeid, kreativitet eller utforskning og dybde. Den digitale lærerressursen går hånd i hånd med den fysiske læreboken. Når du logger inn på lærer.cdu.no, vil du raskt få en oversikt over hvilke ressurser du har tilgang til. På fellessiden for samfunnsfag 1-4 vil du finne ressurser til alle trinnene. Trykker du deg videre inn på samfunnsfag 1+2, vil du lande på dette skjermbildet. Tavleboka finner du i det øverste feltet. Tavleboka identisk med grunnboka. All tekst innlest av voksne og barn. Det enkelt å manøvrere seg i de ulike kapitlene i boka. Du kan vise tavleboka som fullskjerm uten forstyrrende sidepaneler. Det kan være fint å samle elevene om et oppslag på tavla. Med tavleboka på stor skjerm kan dere sammen diskutere og studere boksidene. I den digitale lærerressursen finner du også forslag til årsplan. Årsplanen forteller kort om hva de ulike kapitlene handler om, hvilke kjerneelementer og tverrfaglige temaer som flettet inn i kapitlet, og hvilke kompetansemål de ulike kapitlene dekker. Det foreslått en arbeidsperiode for hvert enkelt kapittel fordelt på skoleåret og antall undervisningstimer. Alle arbeidsarkene som vist i lærerveiledningen ligger tilgjengelig i den digitale lærerressursen som nedlastbare PDF-er. Arbeidsarkene kan være en ekstra utfordring til elever som blir fort ferdig med øvrig arbeid, eller det kan være en aktivitet som alle i en elevgruppe gjør som for- eller etterarbeid til et emne.
For å møte elever som trenger faglige utfordringer, krever noen av arbeidsarkene en høyere lesekompetanse enn det grunnboka legger opp til. Samfunnsfag 3 fra Cappelen Damm er en flergangsbok. Boka inneholder varierte elevtilpassede tekster som egner seg både for høytlesning, elevsamarbeid og individuelt arbeid. Samfunnsfag 3 har et strukturert innhold som er tilrettelagt for tverrfaglighet og dybdelæring, og som gir rom for medvirkning og interaksjon. I Samfunnsfag 3 vil du møte ulike tekstsjangre. Innholdet i boka blir presentert gjennom tidslinjer, tegneserier, leseteatret, vers, spill, fagtekster og lesetekster av ulik lengde. I Samfunnsfag 3 finner du intervjuer med ekte barn som bor spredt i Norge i alle kapitler. Du vil også kunne lese eller lytte til intervjuer som er gjort med fagfolk. For eksempel har vi intervjuet en hudlege som svarer på hvorfor vi har ulike hudfarger, en ordfører som forklarer litt om hva det å være ordfører egentlig innebærer, samt en arkeolog som forteller om hvordan det var å grave ut et ekte vikingskip i 2021. Elevene skal bli bevisste på hvordan vi er historieskapte, men også historieskapende, som det så fint står i læreplanen for samfunnsfag. I Samfunnsfag 3 trekker vi paralleller mellom fortid, nåtid og fremtid. Dette utdraget er hentet fra Samfunnsfag 3. Boksidene har en ryddig struktur med en gjennomtenkt kombinasjon av illustrasjoner og foto. I kapitlet som handler om forhistoriske perioder, markerer tidslinjen i margen hvilken periode som omtales på den enkelte bokside. På denne måten får elevene flere muligheter til å orientere seg og flere knagger til å henge kunnskapen på. Når vi går inn i lærerveiledningen til Samfunnsfag 3, vil vi kjenne igjen strukturen fra lærerveiledningen til Samfunnsfag 1 pluss 2. Også her er innholdet strukturert etter prinsippene introduksjon til arbeidet og arbeid med siden. For å finne mer informasjon til side 52 i grunnboka, blar vi opp på side 52 i lærerveiledningen. Her finner vi grundig bakgrunnsinformasjon til læreren om bronsealderen som periode i verden generelt og i Norge spesielt. Under hva og hvorfor er det forklart hvordan bronse ble laget og hva bronsealdersmeden brukte bronse til. All informasjon i lærerveiledningen er ment å styrke og supplere din undervisning. Også Samfunnsfag 4 fra Cappelen Damm er en flergangsbok. Boka er bygd på samme prinsipper som Samfunnsfag 3. Sammen sørger bøkene Samfunnsfag 3 og Samfunnsfag 4 for at elevene får arbeidet med alle kompetansemålene som er satt gjeldende for 3. og 4. trinn. På samme måte som i Samfunnsfag 1 pluss 2 starter hvert kapittel i både Samfunnsfag 3 og Samfunnsfag 4 med en dobbeltsidig illustrasjon som skal pense elevene inn på emnet for kapitlet. Dette kapitlet handler for eksempel om identitet, mangfold og fellesskap. Det handler også om pride, forelskelse, nettvett, personvern, fordommer, rasisme, toleranse og likeverd. I Samfunnsfag 3 og Samfunnsfag 4 avsluttes hvert kapittel med dobbeltsiden «Vis at du vet», som er et rendyrket oppgaveoppslag. «Vis at du vet»-sidene er ment som en felles oppsummering av kapitlet. I dette oppslaget får elevene møte mange ulike oppgavetyper som forhåpentligvis fenger og engasjerer. Mens noen av oppgavene på siden er ren repetisjon eller leseforståelse, krever andre oppgaver refleksjon eller utforskning. Noen oppgaver er kreative eller legger opp til samarbeid. Noen av oppgavene på Vis at du vet oppslaget fordrer at elevene bruker andre kilder enn læreboka. Alle oppgavene i dette oppslaget gir elevene anledning til å vise og utvikle kompetanse. Oppslaget kan dessuten brukes som en del av underveisvurderingen i samfunnsfaget. Også i Samfunnsfag 4 vil du møte ulike teksttyper som kan motivere og engasjere elevene. Boka inneholder blant annet intervju av barn som har en mening om noe, og intervju av voksne som har det å mene noe som jobb. I tillegg til fagtekster som er styrket med forklarende illustrasjoner, vil du også finne tegneserier, vers, skjønnlitterære tekster, leseteatre, kart, spill, diagrammer og tidslinjer i Samfunnsfag 4. Samfunnsfag 1-4 legger opp til undervisningsopplegg som gir elevene mulighet til å være aktive i egen læringsprosess om liv og samfunn i fortid, nåtid og fremtid.
Ta gjerne kontakt med oss hvis dere har noen spørsmål, og lykke til med undervisningen i samfunnsfag.